Og velkommen til matematikkundervisning i Dronning Mauds Minne Høgskole. Jeg heter Oliver Thiel, og jeg en av matematikklærerne her. Og med denne videoen vil jeg ønske deg velkommen som student. Mesteparten av matematikkundervisningen foregår i matematikkbygningen Kapellangården. Her har vi rom K804, et vanlig klasserom med smartboard. Og vi har matematikkrommet K801. Matematikkrommet er et rom som brukes av både barnehagebarn og studenter. Barnehagematematikk er svært annerledes enn det som du kanskje har opplevd på skolen. Vi vil ikke løse ligninger, heller ikke plussene trekke fra. Matematikk er et praktisk, estetisk fag på likt linje med kunst og håndverk og musikk. Noen av dere vil til og med lage egne sanger, regler og sangleker. Vi vil også jobbe mye praktisk i matematikkrommet, med mengdelære, romforståelse, talforståelse og størrelse. Og dere vil jobbe med barn. Ja, vi må finne det minste punktet, så det, jeg kan bare gå over sånn, for jeg vil ikke tråkke på vannet. Der er den. Hoppe! Klarer du å hoppe over? Ja! For at vi kan jobbe så mye praktisk, er det viktig at du forbereder deg til undervisning. Les pensum og gjør oppgavene som står i pensumboka. I tillegg har vi laget videoer til hvert tema. Disse finner du på It's Learning og på YouTube. Hei! Se videoene før undervisning. I leselista står når du skal se hvilken video. Hvis du forbereder deg, blir det mye lettere å følge med i undervisning. Du har et større læringsutbytte, og det blir gøy. Jeg gleder meg til å skje.